Hallo, hallo. Velkommen til Bobil- og Karavanmassen Expo her på Hellerudsletta i Oslo. Årets messe er jo flyttet fra Lillestrøm opp her, så jeg tenkte kanskje vi skal lage en liten video om å vise hvordan denne nye messen er. Følg med så får du se. Jeg står jo parkert her på Bobilmesso sin campområde, og det er jo den samme campområdet som ble brukt tidligere da messen var på Lillestrøm. Men ja, det er veldig mange biler her, så du kan se. Været har nå vært litt sånn av og på, men for vestlending skal jeg i hvert fall ikke klage. Det er ikke lange beten å gå ned til Messo, men de har også satt opp sånne små golfbiler, så frakter jeg opp og ned rundt på Messo. Det er jo kjempefestlig å kjøre med. Men la oss ta en titt der på Messo og se hva spennende nyheter som er der i år. Ja, nå tenker jeg vi skal ta oss en tur rundt og se i selve messeområdet nede. Det er delt inn i 2 haller, og ja, jeg kan ikke ramse opp alle utstillerne som er her, det er ganske mange. Noen av plassene er ganske tette, og noen er litt mer åpne. Vi tar oss en liten spaserstur rundt og ser hva som er hva. Her har vi da stand til Benny Mario. Rett ved siden her så har jo Tellus sin avdeling. Det er jo litt artig, for jeg hører både Tellus og Ferda påstå at de er den største forhandlerkjeden i Norge. Så ja, juryen er vel litt ute der, hvem som er størst. Når du ser her hos Benny Mario, så er det veldig åpent imellom biler. Det er nesten det mangler litt biler. Men hos de andre her så er det ganske tett. Men det går jo helt greit, ting fungerer. Og kanskje hvis du kjøper deg en Benny Mario, så får du gjerne en cowboyhatt. Det har jo nesten vært å kjøpe bil bare der. Hva må du gjøre for å få en hatt? Ja, vær så god. De er helt gratis. Kan du bare få en hatt? Ja. Nei, du må ta 2 kaniner opp. 2 kaniner opp. Kaniner opp med hatten. Og så... Nei da. Hvordan går salget da? Det kommer an på deg. Ja. Det er litt solgt på i går. Et par biler. Ikke så mye, men torsdag det egentlig var en dag de bare går og ser. Ja. Så vi var litt imponert at folk kjøpte. Du vet, Adrian har solgt en del. Ja, de fleste har hatt et salg på tur. Ja. Og det er litt positivt når det ikke pleier å være torsdagen, så er det en salgsdag. Hvordan er det med å være her kontra Lillestrøm da? Vi har bare hatt 1 dag nå da. Ja. Så det er jo en veldig fin messe, men mindre så får vi se om det kommer folk, og de som kommer kanskje er enda litt mer dedikert til å bytte bil enn det som er til vanlig. Ja. Litt mer intim, altså det er litt kanskje kortere avstand til hverandre, og det ser kundene setter pris på i forhold til når de går rundt her. Og det er mer kvalitet på folk som kommer her nå, fordi at de er på det messecampen er der. Da har du egentlig kommet ut til det budskapet til rette personer. Ja, så jeg endte opp med hatter, men jeg er ikke sikker på da er det beste for å liksom gå litt sånn ubemerket an for å filme litt. Og du vil egentlig ikke tenke deg så alt for mye oppmerksomhet når du skal filme, men jeg er så svak for en hatt. Jeg gikk på der. Jeg slapp nå heldigvis å kjøpe bil da, men... Nei, men la oss se her da. Jeg er jo, som sagt, ganske tett, men det er ganske intimt, så du dekker liksom området uten å måtte gå deg i helt, sånn som jeg har inntrykk at du må gjøre nede på karavansalongen her i Düsseldorf.
Her har vi da på Hobbies en stand, som dere ser, men det jo fort gjort å gå også litt vill inne med dette her da. Ta en liten tur innom og se på knøvstanden. Så her blir det forhåpentligvis mange avtaler signert. Nå tror jeg har fått nok av denne hatten, så nå tror jeg den går fint ned i sekken. Så nå kommer jeg inn da i dag, så jeg innbiller meg i hovedsalen. Og her står bilene mye tettere, det er helt sikkert. Morello er blitt et ganske populært merke i Norge, har jeg inntrykk av. Og her er de godt representert med forskjellige biler. Ja, men da får vi gå inn og se i denne her Morelloen. Det er steike denne bilen her, er fin også. Det er jo rene lofttraffer da, å komme seg inn da, men da får han gå. Åh, se på dette her. Denne her kommer jo riktig nok ikke så langt ut i skogen, men da trenger du noe heller ikke. Her er jo bare å finne seg en fin plass og finne seg til rette. Har jo egentlig ikke så godt av å gå i se i sånne fine biler, for det er noe det med å være glad i det du har, men du blir jo litt sånn, ja. Nei, her er helt fantastisk. Det er flott vask og igjen. Jeg ser på sånn engelsk YouTube-kanal med han Andrew Dittman. Hver gang han går rundt i sånne bobiler og ser seg spille, så er det sånn «Hallo!» og så ber han om unnskyldning da. Jeg skal lage en link til kanalen hans nede i videobeskrivelsen. Det er ganske verdt å få med. Han gir mye nyttige tips. Men ja, sværende seng her. Så det er høyt oppe, så det er liksom, da liker jeg at liksom, mobilene er litt høye. Så sånn at det ikke blåser da kan det vært et helvete, men jeg går ut fra at denne her har drøyelske støttebein. Og dusjen er jo like svær som den som var hjemme, og det her er sikkert kjempesvære vanntanker og alt som er, så her er du godt hjulpen. Men jeg tviler på at det er toalettkassett, da kan du fort finne ut av. Det er bare å åpne og se ned i porselenet. Nei, her er det ikke noe toalettkassett, så det er jo både pluss og minus, men det er jo en toalettkassett kan du tømme overalt. Men her er jo du avhengig av å finne en sånn der, ja, sånn tømmestasjon nede i hålet. Og da er det ikke så mange der å ha inntrykk av. Men til gjengjeld så har du sikkert større settbestopp, så du trenger ikke tømme så mye. Men pluss og minus med alt, vet du. Jeg må ærlig innrømme at jeg tror faktisk jeg liker at denne messen er litt mindre. Altså, alt er kompakt, alt er litt bedre, og jeg tror det kan jeg gjøre fordi det er litt billigere. Så er det mer intimt, så du slipper faktisk å gå deg i heil, og da er det ikke dumt, altså. Og hva så om bilene står litt tettere? Det er nok ikke så farlig. Det er ganske naturlig at du har vært og sett på en Morello og du tar en tur inn i en Cartago. Det er jo også et merke jeg ser mye langs veiene. Og så står gjerne på ønskelista. Så her har du da den lineren for 2. En ganske unik bil, for den har jo liksom en sånn reverse layout. Så har den eget sånn system her for festing av sykler. Hvis du er lenge på tur, så går det an å se du har en stor sittegruppe, da, så er det ganske unikt. Og det er jo hele denne sittegruppa her.
Så har du denne stolen her. Den kan da gjøres om til sånn chaiselong. Det samme kan du gjøre med den. Men for oss er litt sånne digitale nomader, da, så jeg bor her litt lite til å ha kontor for to. Det går for en til nød, men for to blir det litt lite. Svære, luftig soltak. Og så er jo Kartago veldig god på å ha mye lagring i gulvet. De bruker gulvet sitt veldig godt, synes jeg. Her ser du da knappen at det sklir ut setet. Ja, nå åpner hun luketommet. Det var jo veldig gunstig. Takk skal du ha. Og hvis du lurer på hvor du søver, da, så er det da en sånn senkeseng som kommer ned over styreposisjonen. Noe som gir at du virkelig får utnytte hele plassen. Og så har du da badet her, da. Så det er et sånn reverse layout, akkurat som det er på en vanlig bil med tysk sengeløsning. Men det er noe denne svære salongen her, da, så er litt sånn plusser. Men skal jeg si at du får ikke den gode utsikten, for du har ikke den store frontruta ut, så det har liksom har noen små vinduer, så utsikten er litt begrenset. Da. Men da er gjerne en smakssak. Noen liker å ikke se ut så mye, og noen liker det kanskje ikke. Hva vet jeg? Men du merker jo da at Kartago er bygd godt og solid. Prisen er nå, ja. Alle prisene blir kjempedyr i år, så prisene er bare der de er. Vi får ta en tur og se i en bibobil til Kartago. Det er jo ganske godt med disse nye taklukkene jeg har fått. Det er en romslig og fin følelse. Jeg må jo si, altså, disse bibobilene er jo bare sånn cirka 10-15-20 cm smalere enn en vanlig bil, men det er utrolig hvor mye i centimeter kan du merke det inni en bil. Altså. Og så er det litt her med Kartago, de har jo disse her vaskplatene. Før så kunne du feste og lage huller med dem, men da ser det ut til de har gått vekk ifra. Så har du en god seng her da. Tysk seng igjen. Og så er det litt greit med at du har liksom dette dekselet her foran vinduet, sant? For når du ligger og gneder deg oppe til kantene, så slipper du å være redd for at hele gardinen og alt går til helvete. Det er i hvert fall sånne ting som jeg er bekymret for. Jeg vet ikke om noen andre som tenker sånn i det hele tatt. Da gi meg en lyd i kommentarene på det. Så har vi badet da. Den er ikke helt bra. Det kan bli litt trøbbel etter hvert. Så igjen, Kartago har den at du kan svinge vekk toalettet. Så får du et ganske stort dusjrom her inne. Det er en løsning vi liker godt. En nyselig lite taklukke. Nei, hvis jeg kommer til å kjøpe meg bibobil igjen, så er det, jeg tror nok det er dette her jeg kommer til å gå for oss. Og så etter mange år da, så har Fiat endelig klart å få seg et nytt dashbord. Men jeg må si, jeg er ikke så imponert. Bortsett fra den girkassen, den er jævlig god, den liker jeg. Men da har vi gått igjennom messeområdet her nede. Skal vi ta en tur opp i andre etasje, der er mer sånn campingtilbehør og sånne ting, og Norsk Bobilforening og de har stand der oppe da. Så vi opp en tur og se. Ja, nå har vi fått oss en liten pause her i solo da. Det var veldig deilig å sitte litt i solo her nå og få seg en sånn amerikansk champagne, som vi sier da, vet du. Men ja, skal vi inn og se på tilbehørsbutikkene og foreningene og alt som er oppe i andre etasjen her. Her har vi da Kadda Grill, det er jo da Nordens grill blitt. Har en selv og kan varmt anbefale den. Lett og kompakt.
Og igjen, det veldig populær blitt. Tupperware og bobil, ja. Jeg har en fru da, som veldig begeistret på tupperware. I og med at alt er plastikk og høy kvalitet, så jo tupperware en god match med bobil. Og jeg veldig redd for at de ordene der blir brukt mot meg neste gang når min kjære kone skal handle noe mer tupperware-ting. Jeg er ikke noen fan av fargene, men det jo gode produkter, så sånn det bare. Her har du en vaskemaskin som jeg tatt rett ut fra et dukkehus. Om det virker eller ikke, det vet jeg ikke. Men hvis det noen av dere som ser dette her, har erfaring med en sånn maskin, la meg gjerne høre fra dere nede i kommentarene. Her har vi en ny ting som har blitt fryktelig populært. Det disse her pop-up-teltene. De pakker sammen, blir veldig lett og liten. Så har du liksom et område i stedet for liksom ordning. Så du kan selvfølgelig sitte igjen på plassen ute ferieplass. Så får du de også da med en sånn tunnel, så du kan koble på bobil eller campingrom eller hva det er. Jeg vurderer selv å kjøpe en sånn, men jeg også litt sånn at hvis det så stygt vær at det ikke går an å sitte ute, så sitter jeg inne. Og det så fint vær at det går an å sitte ute, ja, da vil jeg ikke sitte inne i et telt. Så jeg blir ikke helt enig med meg selv på akkurat den der, men ja, jeg kan absolutt se bruksområdet på det teltet der. Og her har vi campingbutikken. I og med etter masser så det vanvittig gode tilbud der. Jeg må kjøpe meg et par av disse her, ser jeg har papir. Prisene på de her teltflåtablettene, de går jo bare opp og opp, men jeg synes de utrolig gode og hendige å bruke. Men de blitt kjempedyre. Da har vi telt på telt på telt. Det mange forskjellige utgaver. Jeg må ærlig innrømme, jeg har ikke så mye erfaring med å bruke sånne telt. Det tar mye plass, og det liksom ikke helt blitt prioritert på båten vi reiser på, men jeg kan jo godt skjønne at folk liker dette her. Det gir jo alvorlig mye mer areal til å oppholde seg på i bil og i vogn nå. Men jeg tenker når vi skal stå i ro lenge en plass, så det greit å kunne ha noe sånt. Eventuelt bare ha møblene stående ute og slippe å sitte de inn. Og ja, det noe rart med det. Det kjekt å ha et sånt telt. Vi får se hva fremtiden bringer om vi ender opp på et sånt telt eller ikke. Jeg har sett på det når det nedpakker, det tar ikke så voldsomt stor plass. Her jo da Skambat, det jo da et merke jeg bruker mye. Det et merke du aldri hører noe si noe stygt om. Vanvittig god kundeservice og vanvittig gode produkter. Det jo ikke det billigste merket, men med så god kvalitet som det der, tenker jeg da det lov å koste litt. Hva Nortrip? Nortrip ju en upplevelseguide för bobilar och även för husvagnar. Vi har samlat över 200 värdar runt omkring i Norge där du kan besöka, uppleva vad de har att tillby. Ofta är det god mat eller dryck. Och sen får du parkera där gratis över natten. Det här konceptet startade ju i Frankrike för 30 år sedan. Då var det vingårdar som man kunde besöka med sin bobil. Man fick prova lite vin, fick en väldigt fin upplevelse hos vinbonden. Och man parkerade gratis över natten då. Så det blev en supersuccé nere i Frankrike. Nu är det över 2000 gårdar i Frankrike där du kan uppleva det här. Och det har spritt sig över hela Europa. Så det här konceptet finns nu i 10 länder och vi är den norska varianten av det här konceptet då. Ja, så der har vi da litt innblikk i Messo her i år, i herrens år 2023.
Ny messe. Jeg synes det var en fin messe. Og så helt til slutt da, så vil jeg først og fremst takke for at dere så på. Og så må du abonnere på kanalen, og det er jo veldig viktig at vi når disse 1000 abonnentene for alle oss youtubere. Så her er fra Karavanmessa i 2023. Tusen takk for at du så på. Ser deg i neste film.